Hei menneskene, nå har jeg laget en veldig, veldig grønn make-up. Jeg elsker grønt, og jeg elsker kombinasjonen grønt og gull sammen, så det har jeg gjort nå. Denne make-upen er spesielt fin for oss med brune øyne, for som dere kanskje eller kanskje ikke vet, så får grønt øynene våre til å poppe. Det høres litt sånn drastisk ut, de popper ikke ut av hodet eller noe, det bare... Du får fram de brune øynene dine er veldig mye bedre. Det er litt sånn vanskelig å se her nå, fordi jeg har flombelysning for at det skal bli best mulig resultat når jeg filmer det. Men jeg legger selvfølgelig bilder under der. Under der, ikke under der. Under der i bloggen min, så ser dere også hvordan det ser ut litt bedre. Jeg har brukt farger kun fra MAC som vanlig, men bruk gjerne hva som helst du har som er grønt. Og så har jeg brukt én gullfarge. Og jeg vet ikke om dere har gullfarger i samlingen deres, men hvis dere ikke har det, så burde dere absolutt skaffe dere en gullfarge, fordi, som sagt, gull og grønt er favorittkombinasjonen min. Samme kobber og blått. Sånn ser i hvert fall make-upen ut. Veldig, veldig dårlig bilde av den. Så sjekk ut bildene også, så ser dere litt mer hvordan det har blitt. Og hvis du vil se hvordan jeg har gjort det, så får du følge med. Så det første du bør gjøre er, eller det første jeg i hvert fall bør gjøre, er å legge en base i en hudfarget farge, rett og slett bare for å jevne ut hudtonen litt. Hvis du har blodårer og sånt som syns, så er det veldig greit å legge en farget base først. Dette er, som dere kanskje vet, MAC Paint Pot i Paintly. Jeg har også lagt Urban Decay's Primer Potion på lokket først. Det bør du også gjøre hvis du vil at den skal holde seg ekstra lenge. Så tar jeg en standard påføringskost. Jeg skal bruke bare en fra Chanel. Jeg vet ikke om den har noen navn, jeg tror ikke det. Den er i hvert fall helt standard. Og så skal jeg legge fargen som heter Juxt. Det er den der. Ja, kamera viser fargen litt sånn passe, men det er veldig, veldig, veldig fin lys grønn farge. Den skal jeg rett og slett bare legge over hele lokket. Fra indre til ytre øyekrok, opp til globallinjen. Sånn. Når du har lite igjen på kosten, eller om du ønsker å bare børste av den litt, så kan du bare duse ut kanten litt. Sånn. Så skal jeg ta fram en globallinjebørste, eller crease brush. Dette her er eye contour brush fra en klinikk, men du kan bruke hva som helst som er litt sånn rundt. Og så skal jeg legge fargen der, som heter Swimming. Dette må være favorittgrønnfargen min, tror jeg. Den er utrolig fin. Jeg har hatt den lenge også. Utrolig vakker. Og den legger jeg rett og slett bare rett i globallinjen. Fra midten og ut. Jeg legger veldig sjelden farge inn, helt inn. Det gjør jeg egentlig kun når jeg skal legge smokey eyes. Eller noe som er slikt. Slikt, faktisk. Er sånn. Så når du har lite igjen på kosten, så kan du dra den litt oppover. Og gjerne også dyse ut kantene litt. Så når det er gjort, så kan du gå og ta en blendingkost. Dette er Eye Blender Brush fra Bobbi Brown. Og bare dyse ut kantene litt. Du kan også gjøre dette etter neste steg. Jeg bare gjør det nå for moros skyld. Så tar jeg igjen akkurat samme kost. Denne. Jeg bare børster den litt. Og så skal jeg ta fargen ved siden av som heter Humid. En veldig, veldig fin mosegrønn farge. Og det jeg gjør er at jeg bare dytter kosten litt borti. Den er ganske mørk, så ikke legger så veldig mye. Og så skal jeg plassere den akkurat der. Og så bare dabber jeg på fargen. Litt mer på kosten. Den skal jeg rett og slett bare dabbe så det blir en liten trekant. Jeg vet ikke om det syns. Men det skal i hvert fall tenke dere at det på en måte skal være trekant slik. Jeg gjør ikke noen cirkelbevegelser eller noe som helst. Jeg bare dabber. Jeg vet ikke hvordan man er på norsk. Bare dytte. Slik at det blir en trekant her ute. Ser dere trekanten? Jeg håper dere ser den. Den er i hvert fall der. Når det er gjort, så må du logisk nok blende ut. Så jeg tar igjen Eye Blender Brush fra Bobbi Brown, og så blander jeg disse fargene litt sammen. Sånn. Så skal jeg legge farge under øyet. Og da tar jeg... Først legger jeg en grønn farge. Jeg skal igjen legge Swimming under hele øyet. Jeg bruker bare en liten
eyeliner kost eller hva, du, hva som helst du har som er lite. Og så legger jeg den under hele øyet. Slik. Og så duser jeg det litt ut med fingeren. Igjen, jeg gidder ikke å bruke verktøy til sånne ting. Jeg synes fingrene fungerer helt flatt. Og så skal vi legge den gullfargede fargen. Bare ta en som er gullfarget. Hva som helst du har som er gull. Jeg skal bruke Gold Mine. Det er den fargen der. Den er litt sånn varm. Jeg vet ikke, varmtonet. Gull blir feil fordi gull er varmt uansett. Men den er nesten litt sånn... Kan dere se om den er nesten litt sånn gul... Den er veldig fin i hvert fall. Og den skal jeg også legge under hele øyet. Over den grønne fargen du la. Legg gjerne denne litt tettere inntil vippekanten, så får du på en måte det grønne som titter frem under. Det gir en veldig bra effekt. Bare sjekke at det blir likt på begge sider her. Sånn. Og denne gulfargen skal jeg også legge med samme kost i en liten trekant innerste øyekrok. Slik, så den gullfargen blir litt mer synlig. Jeg legger den også ved tårekanalen her i hjørnet. Bare for å få litt sånn gullskjær i øyekroken. Så når det er det jeg har gjort, så kan du gjerne blende ut litt. Jeg fant ut at det var ikke nødvendig med så mye, men litt er alltid greit. Når det gjelder eyeliner til det her, så vil jeg at... Det på en måte skal være veldig stort fokus på det grønne, så jeg legger ikke noe svart eyeliner eller noen ting. Det jeg skal gjøre er at jeg tar en eyelinerkost, 263 fra MAC er det her. Så skal jeg igjen ta den grønne fargen der, Humid, som er mørk, mørk, mørk grønn. Og så skal jeg rett og slett påføre den som eyeliner. Og jeg legger den, skal vi se, kanskje jeg får med på kamera, eller? Legger den bare langs hele vippkanten. For da blir det enda mer grønt, og jeg vil at grønne skal være veldig fremtredende her. Så til highlightfarge, da burde du ikke bruke noe som er skimrende. Spesielt hvis du bruker de samme fargene som meg, for dette er skimrende nok i seg selv. Så jeg skal legge Mylar, en helt matt hvit farge, opp i hjørnet. Påfører jeg bare med blendingkosten min, hva som helst er fint. Og den legger jeg under øynbrynet. Og også litt ned i øyekroken. Og det var det. Jeg har også tatt litt svart kajal på våtkanten. Det må du selvfølgelig ikke gjøre. Men fordi jeg er såpass glad i det, og fordi jeg gjør det såpass ofte, så legger jeg bare litt grann, sånn at inntrykket blir litt grann mer intenst og fint. Og sånn ble altså resultatet. Grønt og fint og flott med et lite innslag av gull. Eller noe sånt. Så jeg håper det var nyttig, og bruk gjerne andre farger enn det jeg har brukt. Metoden er i hvert fall fin, og grønt og gull er smashing sammen. Jeg skal selvfølgelig legge bilder av hvordan dette ser ut, sånn at dere ser det litt bedre i bloggen min, da legger jeg det under her. Så jeg håper det var gøy, og, eller gøy. Jeg håper det var spennende, og så snakkes vi snart.